Skretsviks maleri Idyll er et av Lillehammer kunstmuseums hovedverk. Det har en spesiell historie. Det ble stilt ut på den første Venezia-biennalen i 1895 og kjøpt inn av kongen og dronningen av Italia. Men her befinner vi oss i Eggedal. Året er 1888, og Christian Skretsvik er på studietur med Harriet Backer og Gerhard Munthe. Guttene maler landskapet ute, og Harriet sitter inne og maler interiører. Skretsvik har fanget en hverdagsscene en sankthansaften. Det er en liten katt som stryker seg mot foten til bonden Ola Omland. Det er ingen dramatikk, det er en fred som hviler over hele landskapet. Og denne freden og roden har Christian Skretsvik fått med ved å dele opp billedflatene i store fargede former med myke overganger. Og penselstrøkene, de står ikke spettete ut og krever oppmerksomhet. De er også myke og underlegger seg denne måten å komponere billedflaten på. Fargene er også neddempet, og det hviler et rosa skjær over hele komposisjonen som samler uttrykket. Her befinner vi oss langt fra realistenes krav om objektiv registrering av virkeligheten. Vi møter en ny følelse av stillhet og fred. Kunstnerne, de maler nå ikke lenger dagslyset, men søker etter overganger mellom lys og mørke. I nyromantikkens malerier blir vi lokket inn på en helt spesiell måte, nemlig via følelsene. Et landskap er ikke lenger bare et landskap, men noe utgrunnelig og bakenforliggende, og kan speile selve menneskesinnet. Tittelen Idyll peker typisk ikke utover seg selv mot noe annet, men innover mot følelsene og stemninger.